Oslo er generelt en ganske dyr by å bo i. Det varierer selvfølgelig litt hvordan man velger å bo, hvor dyrt det er å være student her. Men hvis du leier av SIO, da, som er studentsamskipnadens boliger, så kan du komme ned i 4000 kroner i måneden. Og mange starter ofte med å gjøre det før de går over i privatmarkedet og kollektiv, danner kollektiv med kompiser som de blir kjent med, eller veninner. Og da er gjerne snittprisen ca. 6000-7000 kroner i måneden. Du må vel regne med å få litt mindre å rutte med i måneden. Det er dyrt å leve, og det er dyrt å måtte betale alt selv og kjøpe mat og regninger og strøm og det som er. Må man jobbe med siden av? Ja, i de fleste tilfeller så må man jobbe med siden av hvis man skal ha en viss, ja, en viss velferd når man studerer. Jeg kjenner en som har klart å leve for cirka, for bare studielånet, men det blir litt tynt altså. Man bør ha en jobb med siden av.